Jeg har fått melding av Ingvild. Boka mi har kommet på Egmont huset. Camilla skal være med! Jeg kan det være sånn! We are here! Ups, jeg ble ikke med. Wow! Åh, den er helt perfekt, jo. Åh, så lett og så deilig. Den ble kjempefin, da. Åh, gud, den er jeg selv, sånn. Du har boka di. Hva strømmer gjennom hodet ditt nå? Bare hvor rart det er, egentlig. Det er så uvirkelig, fordi som jeg sa til Camilla i sted, så har jeg på en måte skrevet blogger i så mange år, men så har jeg slettet alle bloggene mine. Ikke fordi jeg ikke står for det, men fordi jeg ikke vil ha det ute der lenger. Og nå er det permanent, og det er litt sånn, det er skummelt. Hvertfall når det er liksom barnevernspapirer i det her og sånt. Can't take it back now! Nope. Egentlig så har jeg lyst til å ha på meg disse brillene her under denne innspillingen. Og det er fordi jeg har vært og tatt vipper, og det er veldig lenge siden jeg har tatt vipper, så da reagerer øynene mine veldig mye. Så øynene mine ser mye bedre ut når jeg har sminket dem, men de er veldig rød. Jeg er inne i en depressiv periode igjen. Jeg vet ikke om dere merker det på meg, eller energien min. Jeg synes det er skikkelig vanskelig å ha 3D-diagnoser, ADHD, angstlidelser og depresjon. Og det er fordi er jeg trøtt, så kan det komme av angst, eller det kan komme av ADHD, eller det kan komme av depresjon. Er jeg lei meg, så kan det komme av angst, det kan komme av ADHD, det kan komme av depresjon. Sånn at det er veldig vanskelig for meg, sånn, hvis jeg begynner å dra til en psykiater eller psykolog eller whatever, så er det sånn, hvilken medisinering burde jeg begynne på, hva burde jeg prøve, og så blir det bare sånn, ok, vi prøver for dette først, og så prøver vi for dette. Så jeg er liksom sånn, jeg gidder ikke å ta tak i det engang. Jeg vet at det går over. Det er bare veldig kjedelig for de rundt meg, fordi jeg lover ting, og så blir det ikke holdt, så. Men sant skal sies, kjæresten min visste at jeg var litt down i går, så plutselig så står han på døra mi med mat. Jeg bare, så han sitter i et hjemmekontor på stua, mens jeg har vært her inne på rommet mitt hele dag. Så skal jeg si ha det til han når han skulle dra i sted. Og da hadde han rydda hele stua og kjøkkenet. Fordi jeg er alene hjemme og har vært det noen dager. Og da når du ikke er helt der du skal være da, så blir det litt rotete rundt deg. Og litt skittent og sånn. Så jeg synes jo det var veldig flaut når han kom hit i går. Fordi han har ikke sett det sånn før. Og det var ikke så ille som det pleier å være. Men ja. Så han rydda. He's the one, for å si det sånn. Jeg har fått boka mi. Dere på YouTube. Jeg vet at det er mange av dere her som ikke eier Instagram eller Snapchat, så dere henger veldig etter. Dere var jo her da jeg publiserte forrige video, hvor jeg fortalte om at jeg hadde skrevet en bok, og jeg vil bare si tusen hjertelig takk for alle tilbakemeldinger på den videoen. Jeg hadde hjertet i halsen, og hjertet var i 100 da jeg publiserte den, men dere er så søte og snille, og tok den videoen veldig godt imot, så det setter jeg så pris på. På fredag den 10. september neste uke, så drar jeg til Egmont, mitt bokforlag, for å signere alle bøkene som dere har bestilt. Så jeg vil bare si at hvis du ønsker en bok med signatur, og kanskje en hilsen, jeg kommer til å skrive en hilsen i noen av bøkene, så må dere huske å forhåndsbestille boka før den 10. september, sånn at jeg vet hvor mange jeg kan signere. Så denne episoden her av Løvetannbarna, den er min. Nå er det jeg som skal fortelle litt av min historie. Jeg kommer til å lese fra boka, men veldig korte utdrag her og der, så jeg vil ikke røpe for mye av hva som står. Men jeg kommer til å vise dere litt. Jeg kan begynne å lese hva som står på baksiden. Løvetannbarnet er en sterk overlevelsesfortelling om jenta som vokste opp under omsorgssvikt, klamret seg fast til håpene som dukket opp innimellom, og til slutt blomstret som en av Norges største YouTube-stjerner. På veien ble Nelly Renate Krokstad tidlig kjent med både andres og egne diagnoser, og spesielt ADHD har preget mye av livet hennes. Uro, overtenking, intens glede og vill frustrasjon er bare noen av hverdagsfølelsene hun har levd med. Her viser Nelly hvordan hun har lært å bruke alt virvaret inni seg som en styrke. I boken forteller Nelly åpent fra livet sitt om barndommen og forholdet til foreldrene via barnevernet, fosterhjem og diagnoser, til hvordan det er å leve med ADHD, angst og depresjoner som voksen. Alt er fortalt gjennom hennes personlige språk som gir et sterkt innblikk i et ungt og strevende sinn som nekter å gi opp.
Og så synes jeg den teksten her nede var veldig søt. Her står det: Nelly Renate Krokstad, født i 1993, kommer opprinnelig fra Gol i Hallingdal, men har bodd i Oslo de siste årene. Hun har utdanningen innenfor barnehageyrket, men har levd av YouTube siden 2015. Nelly elsker å utfordre seg selv, og ikke minst være åpen om hvem hun er rundt sine diagnoser, slik at hun kan være til hjelp og inspirasjon for andre ungdommer. Så jeg har jo blitt en slags psykolog uten utdanning, men jeg tenker at hadde jeg vært 14 år, eller da jeg var 14 år, så hadde jeg veldig sårt trengt en som meg. Jeg vet jo hvordan det er å snakke med en psykolog, og det er jo noe helt annet enn den personen jeg er om for dere. Jeg vet at det er vanskeligere, på en måte, for jeg er ikke så personlig med dere, sånn at jeg vet hvem dere er, at jeg personlig prøver å hjelpe en og en, skreddersydd til hvilket problemer enkelte har. Men det å se at noen klarer å leve livet greit nok med tunge diagnoser, så er det en inspirasjon i seg selv, enn at en mann på 60, selv om psykiateren elsker psykiateren som jeg hadde, han var helt fantastisk og redda meg på mange, mange måter. Men jeg vet at det her er det jeg hadde trengt mer der og da, og ikke 60 år gammel mann som sier sånn, prøver å utfordre meg på å ta telefonen, på en måte. Men ja, jeg har bablet veldig mye. Jeg er bare veldig, veldig stolt og har så mange ord når det kommer til den boka her. Det var virkelig å få den i hånda. Vi kan begynne med kapitlene. Jeg kan lese opp alle kapitlene til dere da, hvis dere vil. Det er 8 kapitler og til sammen ca. 200 sider i boka. Det første kapitlet heter Du er Nelly, og her står det Hvem er jeg egentlig, og hvordan kan et lite navn ha så jævlig mye å si? Det er et kapittel jeg tror veldig mange av dere kommer til å få sjokk av å lese, for det er en ting jeg aldri har snakket om offentlig. Kapittel 2 heter Klassens klovn og en fjertende sommerfugl, og underteksten på den er Høy energi pluss kreativ fantasi pluss rot og kaos pluss null konsentrasjon er lik ADHD. Så det kapitlet handler om ADHD-en min og hvordan det har preget hvem jeg var og hvem jeg er nå. De fleste kapitlene er ganske seriøse, men dere kjenner meg, jeg har ganske mange setninger her og der hvor jeg er tuller meg, og hvor jeg skriver på en veldig tullete måte og ser på meg selv med sarkastiske øyne og så videre. Tredje kapitlet heter Kasteballen. Her står det hva nesten 20 år i barnevernet kan gjøre med en jente, på både godt og vondt, og handler om mitt liv i barnevernet og hvordan jeg har blitt behandlet av de på både godt og vondt. Veldig mange tror at jeg hater barnevernet, og det gjør jeg ikke. Jeg har en veldig 50-50 følelse på de. De kastet meg ut i noe som har vært det tyngste jeg har gått gjennom, men de har også reddet livet mitt ved å plassere meg i et fosterhjem som var veldig godt for meg da. Så jeg har veldig sånn splittet syn. Kapittel 4 heter Å passe inn i et fosterhjem. Her blir jeg jo plassert i et fosterhjem for første gang, og alle forventningene jeg har, og alle forhåpningene jeg har, hvor jeg blir totalt behandlet med null respekt. Det femte kapitlet heter Kveldsmat og kjærlighet, og her står det Da jeg hadde mitt store mål, et helt normalt A4-liv, nesten. Her havner jeg hos Ingunn og Trolav, som er de fosterforeldrene jeg havnet hos da jeg var fem. Gud, jeg har akkurat skrevet en bok, og jeg husker fremdeles ikke tall og årstall og dator. Jeg var 15. 15 eller 16. Men det var i hvert fall da jeg havna der, og jeg har jo fremdeles nesten daglig kontakt med begge to nå, så det sier jo sitt hva de har gjort for meg. Kapittel 6 heter Diagnosene. En diagnose er både dritt og en bonus, for hvem ville jeg vært uten? Så det kapitlet da handler om diagnosene mine, fra da jeg begynte å skjønne at vennene mine irriterte seg over meg på barneskolen, hvor jeg var så mye overalt, og ble testet for ADHD, til da jeg opplevde mitt første angstanfall og ikke visste hva det var, og at jeg ble først diagnostisert med klaustrofobi, tror jeg det var, til at jeg da fikk angst- og depresjonslidelser med veldig kort mellomrom. Så det var ganske tungt. Nest siste kapittel, og kapittel 7, heter Jeg vet hva jeg vil si, og her står det jeg aldri har våget å si til mamma og pappa før nå. Det er rett og slett et personlig brev til både mamma og pappa separat i et kapittel, hvor jeg bare har sittet i flere netter på rad og raset fra meg alt som jeg har kommet på og som jeg har villet si, men som på en måte aldri har passet seg å si. Så det har vært veldig, veldig deilig. Og det siste kapittelet heter Løvetannbarnet. En ting er å overleve, noe annet er å skape seg et godt liv. Så det er på en måte det wrap-up. Hvem er jeg nå? Hvor har jeg kommet? Hvordan har jeg det? Og sånn og sånn. Og hva tenker jeg å gjøre videre? Og lalala. Helt på slutten av boka så har jeg faktisk en sånn lite takkekapittel. Det er ikke oppført her som et kapittel, fordi det er på en måte ikke en del av boka. Det er bare takk til 10 av mine nærmeste.
kjæresten min blant annet, og det siste bildet i boka er meg og kjæresten min, så det synes jeg er veldig gøy. Så nå sa jeg sånn, nå er vi nødt til å være sammen for alltid, ellers er det veldig dumt at jeg har liksom oss printet i denne boka her. Men ja, jeg har flere dagbokinnleggene her fra sånn 2007, da jeg var sånn 10 år. Og det mest spesielle er jo da utdrag fra barnevern. Det her er ikke barnevernsjournalen min, dette her er fra da jeg gikk hos psykiater. Her er det også hentet ut enkelte ting fra journaler. Så det er mye bilder å se på inni her. Ikke mye, men det er litt bilder. Masse bilder fra da jeg var ung og dum og bleka hår og sånn og sånn. Og så står det litt sånn morsomme captions og sånn da. Jeg har også plantet inn, skal vi se om vi finner det her, noen sånne her bobler som tilhører kapitlene om forskjellige ting. Så her så skriver jeg, ja, det får dere vente og se. Men det er i hvert fall personlige meldinger mellom meg og venner hvor jeg ikke har hatt det så greit, eller at jeg har tenkt på noe, som er mer på en måte backe opp historien min i boka da. Jeg vet ikke helt hvor jeg skal begynne, men jeg har litt lyst til hvertfall å lese forordet. Da jeg bestemte meg for å skrive denne boka, var jeg superklar. På en måte hadde jeg ruga på det siden jeg var 14. Akkurat i de dagene jeg flyttet fra mamma, hørte jeg om en artist som hadde skrevet en selvbiografi, og det synes jeg var så fascinerende. Det ville jeg også gjøre en gang. Allerede da hadde jeg skrevet dagbøker i flere år. Tilsammen har det blitt 10 stykker, og disse har jeg bladd mye under jobbingen med denne boka. Takk og pris hadde jeg dem. Likevel har det vært vanskelig, og jeg har blitt overrasket over hvor mye jeg har glemt fra mitt eget liv. Jeg kjenner jo min historie, men både det å se nøye på rekkefølgen ting skjedde i, hvordan hendelsene hang sammen med hverandre, og å gå så dypt inn i meg selv, har vært utrolig tøft. Jeg har måttet gjenoppleve mine mest smertefulle øyeblikk, og noen ganger har det føltes som en knallhard klatreekspedisjon. Det har vært tøft og tårevått. Det har trigget depresjonen min, og det har trigget selvfølelsen, sinne, frustrasjonen, sorgen og usikkerheten. Et par venner har fått vite at jeg har skrevet bok, men ingen har fått lest noe. Jeg ville at historien skulle være ferdigskrevet og bearbeidet før de fikk lese. Så jeg har på en måte valgt å være med på denne reisen alene. Underveis i skrivinga har jeg fått meg kjæreste, og det har vært ordentlig vanskelig å ikke fortelle han om historien min. Når han har kommet inn på rommet mitt og sett meg ligge der med tårer i øynene, har jeg måttet forklare. Det er bare mye vanskeligere enn jeg hadde sett for meg. Men med den klemmen, strykinga på ryggen og ordene «Jeg er så stolt av deg», fra han har roet meg veldig og gitt meg troa på at det jeg skal fortelle er viktig. For 6 år siden så lagde jeg en YouTube-video om historien min. Det var den videoen som kickstartet kanalen min helt til starten. Men etter den videoen har jeg bare fortalt bruddstykker her og der. Både til venner og på kanalen min. Så det har vært skikkelig sterkt for meg å skulle fortelle hele historien min. Uten filter, med alle tanker. Jeg er et B-menneske, og skriver nesten alltid på natta. Mens jeg har sittet der med PC-en alene i mørket, har så mange gamle følelser og opplevelser virvlet opp i meg. Jeg har blitt kastet tilbake til venterommet i nabokommunen den aller første gangen jeg ventet på BUP-pedagogen. Sorgen og skammen over alle gangene jeg følte at jeg var til bry har skylt over meg. Usikkerheten over alt jeg ikke forsto har i perioder flyttet inn i meg igjen. Og alt dette har bare gjort meg enda mer sikker på at det er riktig å fortelle historien min. Så, denne boka er til deg, kjære tenåring. Til deg som føler deg alene i verden, til deg som akkurat har flyttet i et fosterhjem, til deg som har problemer med å ikke bli trodd, til deg som ble revet vekk fra foreldrene dine, til deg som får dårlige karakterer og ikke den hjelpen du fortjener, til deg som har noen i familien eller en venn med problemer. Den er også til deg som er lærer og føler boka kan komme til nytte for elevene dine. Og til deg i barnevernet som trenger innsikt i et barnevernsbarns liv. Denne boka er til dem som føler seg truffet. Jeg håper virkelig at dette kan gi lys til fremtiden din, som kanskje føles for mørk akkurat nå. Jeg håper det kan inspirere deg, at jeg med alle mine diagnoser og motstand kom meg gjennom det, kanskje ikke uten sår eller skrammer, men jeg lever, og det gjør du også. Så der har dere forordet på boka. Jeg vet ikke helt hva jeg skal lese. Jeg kan lese første side av «Å passe inn i et fosterhjem». «Kunne du tenke deg å bo sammen med en annen familie?» spurte barnevernsdama den solfylte dagen i badeland. Jeg var 13 år, hadde ikke fått mensen engang. Jeg svarte ja. Cirka ett år etter denne samtalen ble jeg for aller første gang flyttet vekk fra mammaen min. Bort fra tryggheten, rommet mitt, hjemmet jeg var vant til, og inn hos en helt ukjent familie, med andre rutiner, andre regler, andre personligheter, og en helt annen oppdragelsesform. Jeg husker ikke prosessen så godt, men den føltes kort. For plutselig hadde jeg fått vite at barnevernet hadde funnet en fosterfamilie til meg. Heldigvis bodde de på Gol.
Det var viktig for meg, for jeg ville ikke flytte langt vekk fra mamma. Jeg visste at man sjeldent får til et hjem i samme kommune, så jeg var overlykkelig for at akkurat det skjedde. Kanskje det ordnet seg fordi situasjonen med meg og mamma ikke var så alvorlig. Hun hadde jo aldri skadet meg fysisk. Hun var jo såpass frisk at vi kunne fortsette å ha kontakt. Og jeg kunne få se henne så ofte jeg ville. Da jeg fikk vite at vi skulle bo i nærheten av hverandre, ble alle tankene rundt flyttinga mye enklere. Da begynte jeg å se frem til å bo med voksne som skulle ta godt vare på meg, og gi meg alt det grunnleggende jeg trengte. Trodde jeg. Akkurat det kapitlet her er veldig sårt. Fordi jeg husker det så godt. Og jeg husker ting som jeg ble fortalt i det fosterhjemmet. At jeg direkte ble fortalt at de ikke fikk lov til å ha flere fosterbarn fordi at jeg var så mye. Så jeg fikk den skylden der i en alder av 14. En ting som jeg har gjort i boka, som jeg er veldig fornøyd med, er at jeg og redaktøren min kaller det for kaostanker. Og det er at jeg har prøvd å huske situasjonen. For eksempel da jeg skulle flytte inn i fosterhjem, så tenkte jeg veldig mye, og jeg tenkte alltid krisetanker, eller jeg overtenkte veldig, og det gjør jeg jo enda, så jeg har kalt dette for kaostanker. Så enkelte steder så står ting i kursiv, og det er alle mine kaostanker der og da. Som for eksempel, det er i samme kapittel som jeg nettopp leste, nå skulle jeg få et nytt liv, endelig, og så kommer kaostankene. Tenk om dette er min fremtid? Tenk om disse er en helt perfekt familie for meg. Tenk at jeg skal få søsken. Men tenk om jeg ikke er sånn de ønsker seg. Kanskje jeg er ikke kul nok, eller pen nok, eller tøff nok, eller modig nok, eller herregud. Tenk om hverdagen min blir helt koko annerledes. Det kan jo bli fint da. Det er jo på en måte det jeg ønsker, at ting skal bli annerledes. Men tenk om det blir så annerledes at alt blir kaos fordi jeg ikke klarer å følge de nye reglene? At jeg for eksempel får kjempemange husoppgaver, fikser jeg det? Hvem håper de at jeg er egentlig? Kommer jeg til å bli prioritert, eller blir jeg usynlig? De vet vel hva jeg har gått gjennom og hva mine problemer er? Tenk om alt blir så nytt at jeg ikke kommer til å kjenne meg selv igjen? Skal de oppdra meg fra scratch? Hva kommer jeg til å lære? Det kjipe var at utvalget av fosterhjem på Gol var lite. Så dette måtte bli den riktige familien. Greia er jo at dere vet jo veldig mye av min historie. Jeg har jo, som sagt, i innledningen av boka fortalt veldig mye. Jeg har jo lagd en video som jeg også skrev. Og etter det så har jeg fortalt bruddstykker. Men jeg følte på en måte at den videoen er gammel. Jeg har et helt annet perspektiv på ting nå. Jeg er mye mer voksen. Jeg ser på ting annerledes og har en litt annen... Jeg har en litt annen synsvinkel nå, føler jeg. Jeg sitter litt mer ovenpå, for jeg har kommet så mye lenger. Da jeg fortalte om historien min i den videoen for, hva er det, 6 år siden, så satt jeg midt i det, mens det foregikk. Mens nå så, jeg gjør litt det enda, men jeg har på en måte, jeg klarer å få en mye bedre oversikt. Skal vi lese litt fra et annet kapittel? Her er det også enda et dagbokinnlegg. Torsdag 11. januar 2007. Her hadde jeg vel akkurat blitt 10. Så står det litt om at mobberen min ikke hadde turt å snakke til meg den dagen, fordi jeg hadde sagt ifra til læreren om at jeg ble mobba. Huff, det er ikke gøy å ha ADHD, for de trenger så mye hjelp og sånt. Hatt en fin dag! Uff, jeg trengte mye hjelp. Jeg fikk ikke så god hjelp, selv om alle visste at jeg hadde det vanskelig. Her er meg, og bytte litt av mamsen, men det får dere ikke se før dere kjøper boka. Og her på det bildet så har jeg skrevet, her er jeg og mamsen på en ferge fra Bergen til Ølen i 2005. Det var sommerferie, og vi skulle besøke tanta og kusina mi. Jeg og mamma var sjelden på ferie sammen, så det var fryktelig stas for meg å reise med henne. På denne tiden visste jeg ikke hvor syk hun var, så jeg kjente nok ingen stolthet over hva hun klarte. Men jeg husker at det kjentes godt i kroppen min at vi var på tur utenfor leiligheten sammen, på en reise til et annet sted i Norge. Men jeg kan si det nå som jeg er voksen. Mamma, jeg er stolt av deg. Å reise så langt med meg var sikkert tøft for deg, men du gjorde det for oss, og du skapte minner for meg sammen med deg. Tusen takk. Jeg vil også si at alt som står i boka, alle som blir nevnt, har fått godkjenne boka. De var de første som fikk lese om seg selv. Alle har godkjent, og det skjedde ganske fort. Jeg kan lese opp litt i den jeg vet hva jeg vil si, det personlige brevet til mamma og pappa. Så står det, i flere år har jeg villet skrive et brev til foreldrene mine for å fortelle om alle følelsene jeg sitter inne med.
En slags rettferdiggjøring for meg selv, kanskje. Jeg synes at jeg fortjener å stå opp for meg selv på denne måten. Det er så mange tanker i hodet mitt om hva jeg har følt for dem gjennom oppveksten. Mye kjærlighet, men også frustrasjon og forvirring. Hvorfor er det naturlig for meg å si det i et brev? Fordi det aldri har dukket opp en situasjon hvor jeg har kunnet snakke med dem om de tingene jeg vil skrive nå. Sånn som jeg ser det, er det vanlig å snakke med foreldrene sine når man vokser opp. Men siden jeg ikke har hatt hverken moren eller faren min der stabilt, velger jeg å gjøre det på denne måten. Det er kanskje litt ufiltrert, men jeg trenger å få det ut. Og jeg håper at det vil gi dem et tydelig innblikk i meg. Kanskje det hjelper dem å se meg i det større bildet? Jeg vet ikke. Jeg bare skriver. Vet ikke helt hvor jeg skal starte, men jeg vet hva jeg vil si. Og grunnen til at jeg velger å printe det i en bok, offentlig, og ikke gi bare de et par brev, for det er jo det man kan tro at dette dreier seg om, og at det er det jeg egentlig vil. Men jeg gjør det fordi jeg vet at det er mange som også har problemer med forholdet til foreldrene sine, og jeg har lyst til å vise at det er så viktig å stå opp for seg selv, fordi etter dette her, etter at de fikk lese disse brevene her, så har ting, jeg vil ikke si kjempemye forandret seg, men for meg så har det forandret seg, fordi at jeg føler at jeg har et mye mer åpent og ærlig forhold med mine foreldre nå. De vet alt nå, og det føles veldig deilig for meg. Jeg følte at det gikk med masse hemmeligheter som jeg ikke turte å si, og jeg visste ikke hvor jeg skulle begynne. Så jeg velger å publisere det i en bok for å gi en slags inspirasjon til andre som har lyst til å gjøre det samme. Fordi det er det noen som lærte meg at familie ikke nødvendigvis trenger å bety så mye, holdt jeg på å si. Litt feil ordvalg. Men mamma fortalte meg at selv om jeg er mammaen din, så betyr det ikke at du skal være glad i meg, og det betyr ikke at du skal. Og det er veldig sant. Ikke når det kommer til mamma, fordi jeg har veldig, veldig stor respekt for mamma. Jeg vet at mamma har tatt noen dumme valg, men hun har hatt sine grunner til det. Hun har aldri skadet meg noe, så det er ikke noe sånn. Men mamma var ung og syk, og jeg var for lenge der før jeg ble flyttet. Men hun har prøvd så godt hun kunne, og det er det jeg har på en måte evig respekt for da. Men hun har lært meg at jeg ikke skal godta dritt, fordi det er familie som skal bety mest, og det er bullshit. For meg så er det vennene mine som har vært min familie. Jeg snakker ikke med noen familie nesten. Jeg snakker liksom med 2-3 kanskje, ellers er det ingen i familien som jeg snakker med, som viser interesse i mitt liv, og jeg har ikke energi og kapasitet til å drive og nå ut til alle andre og prøve å skape et bånd. Det orker jeg ikke. Så for meg så er det veldig sant det mamma sier. Vennene mine er definitivt min familie, og Yngvin og Trolov. Og mamma da, selvfølgelig. Så yes, men jeg tror vi gir oss der. Det har, ja. Men jeg håper at dere gleder dere til boka. Det er så mange som har bestilt den, og det, jeg setter så pris på det. Jeg har vært så redd for at ingen ville bestille boka mi, og at ingen var interessert. Så det betyr veldig mye for meg at noen har lyst til å lese den. Og det er liksom folk, mange barnevernsstudenter som bare, å, denne boka skal jeg bruke, denne her skal jeg lese, denne her skal jeg liksom ta med meg i jobben min, og jeg bare blir så glad. Og helsesykepleier, og det er liksom, ja. Husk at hvis dere vil ha med signatur, og kanskje en liten hilsen, jeg skriver hilsen i jeg vet ikke hvor mange bøker, men ikke alle bøkene, for det blir veldig, veldig mye. 10. september så stenger det forhåndssalget, så yes, jeg kommer til å legge link i bio, sånn at dere kan sjekke ut der. Men yes, vi snakkes i neste video. Love you guys. Ha det bra.